siden fulgte mange år med tungt rusmisbruk, et liv på gaten, ulike hospitser og behandlingsinstitusjoner. Muligheten for å få en ordentlig jobb ble vendepunktet. Nå er han leder i Foreningen for en mer human narkotikapolitikk, og han er en ivrig stemme i debatten, noe han også har fått mange priser for. Vi er veldig glade for å ha Arild Knutsen med oss her i dag. Er det lyd da? Ja. Og jeg er veldig glad for å være her. Tusen takk. Fordi dette her er et så innmari viktig tema å jobbe med, og det berører innmari tunge punkter. Jeg synes jeg har følt at det har vært et sånn historisk greie som har blitt sagt herfra i dag, som virkelig går i kjernen av hva dette dreier seg om. Her sto det tre stykker og så veldig enige ut i bolk 2. Samhandling på det nivået ser veldig fint ut, men det er jo samhandling opp til brukeren som gjelder. Men så blir politiet, som om politiet har en faglighet på rus og rusproblematikk, spurt, går det an å helbrede disse? Og det minner meg så mye om. Altså, homofili, det var jo forbudt frem til 1972, og vi klarte ikke helt å bare begynne å behandle homofile som mennesker og sånn med en gang. Så da begynte vi å behandle dem som psykiatriske pasienter. Helt til 1978 så kjempet hele Norges psykiatriske hele gjengen for å helbrede homofile. Og så i 1978 da, så hadde de sånne psykiaternes landsforening, jeg tror det var en kvinnelig noen helt, som sa at nå har vi kommet frem til noe. Det er i alle år så har vi forsøkt å helbrede homofile til å bli heterofile. Men vår erfaring er at motivasjonen må komme innfra, og vi psykiatere jobber utenfra, og derfor er vi nødt til å oppheve homofili som psykiatrisk diagnose. Helbrede, det sier jo noe om hva målet er. Det er å bli som meg, tobaksbrukeren, alkoholdrikkeren, den som får peste naturen med eksos. Skal man være litt aggressiv? Altså, alle har vi våre ting å prøve å skulle helbrede noen for å bruke et heldere alternativ til rusmiddel enn alkohol. Det er ren undertrykking. Jeg lover dere, om bare noen tiåring, så er dette her havnet på vårt samfunns moralske skravhev i historien. Det er så stygt! Og det er jo ikke sånn, det er ikke noe fristed oppe i Nygårdsparken. Nygårdsparken er det stedet som er minst forbudt. Og Helge Wold sa det fra forskning. Jeg tror Jøsendal nevnte det. Og det er flere som har sagt det. Hva var årsaken til at det dukket opp rusmiljøer? Jo, nettopp utstøting. Det er det å skyve folk utenfor, kriminalisere dem med politi, og behandle ikke-kriminelle mennesker som fiender av samfunnet. Det skaper problemer, og selvsagt å frata de muligheter og rettigheter som alle andre har. De tre beste instansene å bruke, det er for det første politiet, for da kan vi liksom straffe og plage folk og behandle dem som dårligere mennesker, fordi de ikke bruker alkohol og tobakk. Og så er det jo helsevesenet, som da ikke vil hjelpe deg, for du er jo en rusmisbruker. Du er jo en narkoman, og det er jo derfor vi har alle disse lavterskeltiltakene. Hør hva snir. Vi må ha bolig. Vi må ha helsetjenester. Nei. Vi lever i verdens rikeste land. Dette her er rent sosiale problemer. Vi bør ha sosialarbeiderne ut. For det var ikke sosialarbeidere de henviste til fra Syrisk, det var helsearbeidere. Helsearbeidere driver med nemlig noe som heter inkludering, gi muligheter, gi god helse, gi det folk har en mangel på. Mens politiets oppgaver er det rake motsetningen. Så når utgangspunktet for åpne russcener er at folk blir støttet fordi de bruker alternative rusmidler, så er det jo helt utrolig at vi står i 2013 og snakker om at nå skal vi kjøre enda mer utstøtting av de samme folka. Det er rent kontraproduktivt. Å skape en sånn inntrykk av at du kan danne en allianse mellom sosialfaglig, helsefaglig og politifaglig folk,
opp i kontorene. Virker overhovedet ikke, det skal jeg love dere. Grunnen til det, det er at jeg sitter i den gruppa som fungerer for lengst i Oslo. I motsetning til, som jeg så på planene her i Bergen, så er altså en brukerrepresentant tatt inn etter et par år da. Men det er ikke verst. Brukerne er jo overhovedet ikke hørt. Jeg er jo ikke med i ressursgruppen. Jeg så ikke en bruker her. Og det er nettopp alle skal sitte og snakke om. Og den samhandling er jeg med på. Annen uke, mandag morgen klokka 9, så sitter vi og diskuterer Kirkens Bymisjon, Fransiskushjelpen, politiet, Oslo kommune, fra byrådsavdeling og brukerorganisasjoner og sånne. Og de som våger å si, nei, vet du hva, nå som det har blitt økt politikontroll, så har det blitt spredt bare over et større område. Nå har vi ikke oversikt, så nå ser vi hvor ungdommen rekrutteres. Fordi når man skal drive samhandling, så må man jo finne noe å samhandle om. Det er tvang til enighet. Det er rent politisk styrt. Jeg synes det er litt morsomt, da, fordi liksom mest, som er mest liberale, er jo liksom høyresiden, menneskelig liberale politiske ideologier. Men i Oslo, hvor Høyre og til dels Fremskrittspartiet har styrt og sånt, så er det utrolig politisk styring. Slik at hvis du sier at nei, jeg er ikke enig at det er lurt å bruke politi og straffe syke mennesker, behandlere og sunne mennesker, da får du ikke lov til å være med i samhandlinga lenger. Så sykepleier på hjul, Fransiskushjelpen sykepleier på hjul, de kjører rundt mobilt. Noe av det er altså et tiltak myndighetene ikke godtar, men som frivillige gjør i Norge, og som altså ses på som en av løsningen. Det essensielle delen av å få løst opp rusmiljøet, det er å kjøre opp, oppsøkende og hjelpe folk med brukerutstyr, helsepleie og den slags. Det er så populært og bra tiltak, det er så oppskrytt av brukerne, men siden de sitter annen uke og forteller, ja men, når dere politiet jager vekk oss, når dere straffer folk for brukerdoser, når dere holder, det virker mot sin hensikt, da sier Oslo kommune ved Høyre at da får ikke dere mer penger. Da struper dere med 300 000, så sitter resten igjen som er lydige, de store organisasjonene, og sier de rette tingene. Samhandling på det nivået mener jeg er fullstendig bortkastet. Det er bare et resultat av når jeg var 7 år. Da satt 7% av befolkningen, av den arbeidende eller voksne befolkningen i Norge på kontor, og nå sitter 70%. Jeg er ikke interessert i å ta et dritt uten ansikt. Skal ikke vi sitte oppe i 5. etasje med politiet og møte helsepolitikere og få lov til å lage samhandling? Og den samhandlingen som virker er der hvor brukeren til enhver tid er. Å stenge et åpent rusmiljø, sånn som dere har tenkt til i Bergen, kommer til å skape kun katastrofer. Og det er veldig lett å bare være kjempesikker på det, fordi planen er stengt parken da, og ikke egentlig bare for politi, men egentlig bare fordi politikerne sier vi skal pusse opp parken. Politiet sier vi må styrke politi, vi må ikke ha politi på ferie, vi må mer i fengsel. Ikke sant? Så sier seg selv at dette blir bare økt undertrykking. Og samme dag, liksom, som dette skal stenges, så åpnes 2 MO-sentre. Mottaks- og oppfølgingssentre. Grunnen til at det finnes mottaks- og oppfølgingssentre, eller at de kaller det det, det er at Stoltenberg-utvalget, de foreslo mottaks- og oppfølgingssentre. Og det er fordi det er de store brist og brudd mellom statlige og kommunale tiltak. Og det kommunale tjenesteapparatet er så fragmentert at det er umulig å finne fram selv. Ikke engang de som jobber gaten her klarer å ha oversikt over alle tiltakene som er i kommunen. Dette så Stoltenberg-utvalget og sa vi må opprette MO-senteret, og der skal det være en dør inn for de voksne og en for de unge. Fordi vi kan ikke blande, vi bidrar til at de unge blir kjent med de gamle og får tilgang og hjelp og alt mulig. Dette er viktig ikke. De som satt og styrte byene, så begynte de å lage de sånn semi-MO-senteret da. Så nå driver de en slags desentralisering og samlokalisering av allerede bestående tiltak med noen type økt kapasitet, og det hjelper selvsagt ikke.
i forhold til den forferdelige effekten som den økt politikontroll vil ha mot rusmiljø, så vil de der bittesmå hjelpetiltakene som er samlokalisert og flyttet vekk, bety ingenting. Og vi har allerede et sånt i Oslo, det heter Prinsen. Ja, det er masse sprøyteavfall rundt, og det har blitt økt større områder med salg og etc. Men det, hva er det for noe? Jo, det er sprøyteutdelingen er der, og så er det noen koordinatorer der, og så kan du få hepatitt C-behandling der, det er jo veldig bra da, for det er plutselig blitt åpen for å behandle aktive brukere som har hepatitt C. Overnattingskapasiteten er allerede sprengt, og når du snakker med lavterskelapparatene, kommunale og ideelle, så er det en økning i antall brukere. Det er ingen nedgang i antall ungdom. Det er en sterk oppgang i antall typer rusmidler. Det er spredt over et mye større område. Min sønn på 15 år, før han gikk i Oslo, så visste han at han bare går unna nederste del av Karl Johan. Mens nå så kan du ikke gå gjennom omtrent en sentral bydel uten å tilbys dop i Oslo. Sigaretter, kokain, heroin, amfetamin, piller. Det er så mye, og dette blir jeg tilbudt bare jeg går ned til byen, eller bare jeg skal gå hjem fra jobb. Hver eneste dag, fordi det er spredt utover det hele. Av disse som viser hva jeg krever. Så det virker ikke å drive på den måten. Vi har hatt en suppe i alle år, som har hatt tre ingredienser, og det er helse, sosial og politi. Og vi har hatt større og mindre grad av helse og sosial, men den politibiten, den har... Den har vi aldri sluppet unna. Men jeg har lært etter at før så mente jeg at hold politi langt unna stoffbrukere. Det er liksom, hold fangevokteren unna fangene. Det er ikke snille mennesker. Men jeg er enig at politiet bør være der. Lovmessig så er vi tvunget til å ha dem der. Men det er jo klart, det er jo mye atferdsproblemer, særlig blant folk som er psykisk syke, de som er kjøvet ut i utenforskap fordi de bruker andre rusmidler, de som har ytterligere sårbarhet, som har blitt seksuelt misbrukt, kanskje mobba fordi de er homofil og den slags syke. Tenk å drive og bruke politi og så. Det er ikke virkelighetsfrukt, senter. Det er lindring. Vi lindrer fysiske og psykiske smerter. Hvis jeg ramler ned til venstre her og brekker beinet, så kommer en samlet unison gjeng og sier «Gi den mannen morfin! Han har så vondt!» Men hvis jeg bare prøver å fortelle dere at jeg har en nøyaktig så vondt her, jeg er mann av følelser, jeg får ikke sagt noe «Fy fader, hvor vondt jeg har! Hva er det her?» «Ikke gi den mannen noe! Har du vært ikke benzodiazepiner, og ikke sånn, og ikke sånn!» Det er nettopp det som er problemet. Det er sårbare mennesker som prøver å lindre tilværelsen sin. Og når vi ser på de byene som har fått det til, så er det en helt klar ting. Det har gått fra å se det som et kriminellt problem til et helseproblem. Og da må politiet fullstendig endre atferden sin overfor rusavhengig. Ja, dere kan fortsette å behandle kriminelle som kriminelle, men overfor rusavhengig så skal det ha ren atferdsregulering. Vi tolererer ikke at det står for mange folk et sted, for da blir vi litt redde. Vi driver ikke åpen i salget og stoff og viser folk at her kan vi drive med sånn. Altså, alle er jo enige om hvordan vi skal oppføre oss. Og det er jo stakkarsliggjøring hvis vi skulle godtatt den mer av andre. Så derfor skal jo selvsagt politiet være på belastede steder og sikre at de oppfører seg. Men vi har ikke politisk handlingsrom i Norge til å gjøre noe i nærheten av det de har gjort i de fem byene. Fordi, for det første, de peker på heroinklinikker. Det er jo veldig mulig i Norge. De peker på sprøyterom og brukerom. Det er mye mulig i Bergen. Altså... Skal jeg si litt forskjell på det med sprøyterom og brukerom, for jeg er veldig enig i Ola Jøsendal, har gjort så inntrykk på meg, fordi han har kommet til en erkjennelse, og så sier han brukerom i stedet på sprøyterom. Og jeg er så enig i det, men vi trenger jo først og fremst en klinikk man kan komme og få den medisin man er avhengig av. Om det er langtvirkende morfin, metadon, Subutex, heroin, hva det enn er, så lavterskel klinikk for å gå inn og få medisin med en gang. Det er jo mye mindre kontroversielt, mye mer forsvarlig enn å si «Død, da har vi bygd opp sånn klinikk, hvis du bare går ut og prostituerer, eller stjerner, eller tigger litt, og så kjøper litt narkotika, da kan du bruke det her».
Altså, vi tror at sprøyterom er mer legitimt enn heroinutdeling og bruk, altså brukerom. Det er jo samme om heroin. Hvis du skal ha en heroin-klinikk, så skal du ikke ha en... Vi bør ikke ha det. Vi bør ikke ha en morfin-klinikk, eller en metadon-klinikk, eller subutex-klinikk. Alle er forskjellige og tåler de forskjellige medikamentene forskjellige. Sånn at hvis vi hadde åpnet for lavterskel-metadon, som de peker på, som de sier er helt essensielt. Men det er helt umulig her. Det er nesten... Det begynner snart å bli umulig å få metadon. Subutex skal liksom få ut, og akkurat nå så er det vippet over fra at flertallet i LAR har metadon, for før var det bare metadon, til at nå går flertallet på Subutex og suboxone. Det er en sånn type medikament som er veldig bra for noen. Men det har også som hyppigste bivirkning angst, nervøsitet, depresjon, suicidalitet, mareritt, unormale tanker. Altså de psykiske delene man gjerne prøver å ruse seg fra. Slik at når du gir den typen medikament til heroinavhengig, så er det vant til å gå sånn. Tenk deg da, vant til å gå på heroin da. Ok, så går du over til legal heroin da. Da er det kult. Slapp oss det her da. Ellers ingen forskjell. Men fra heroin til Subutex. Etter en så er du skikkelig abstinent, og så får du nerver, og så... Jeg har ikke bare blitt nykter, jeg har blitt enda mer enn nykter, liksom. Jeg trodde det var angstfarlig, sier folk til meg når de kommer på Subutex. Der er det ingen brukermedvirkning, det er ren politisk styring, at det er bare Subutex vi skal bruke, og vi kan ikke bruke heroin. Tenk å ha gjort sånn overfor heroin, nei, overfor kreftspasienter, diabetespasienter, det er jo helt vanvittig. Sånn at dette er altså ikke handlingsrom for i Norge. Brukerom, sprøyterom, lavterskel utdeling av metadon, men jo, det er egentlig det. Det er helt opp til de som sitter til enhver tid. Fordi hver gang vi foreslår nye forslag, så kommer de fra departementet, avholdsbevegelsen eller Aktis, som de nå kaller seg for å virke litt mer moderate, og så... De er så... De tror at det åpner opp og blir en sånn sluse av hvis de sånn begynner å hjelpe på flere måter. Men det gjør jo ikke det, og vi kan ikke lenger ha rusfrihet som mål. Det er ikke snakk om å helbrede noen. Du er ikke noe bedre enn meg. Jeg bruker heller et annet rusmiddel enn alkohol. Selvgiften alkohol gjorde at hele oppveksten min ble et helvete og ga meg grunn til å lindre min mentale tilværelse. De slåss. Så blodet spruta. De knuste meg og søsteren min hvis de prøvde å få dem til å slutte å slå hverandre. Ingen av mine stoffbrukeres barn, ingen av mine stoffbrukervenners barn, har opplevd noe sånt som jeg har opplevd med mine alkoholiserte foreldre. Det skal jeg love dere. Når jeg tenkte å lindre min tilværelse da, så lukta omtrent alt det vonde jeg hadde vært gjennom i oppveksten. Det dufta alkohol, det stank alkohol, det ga meg assosiasjoner til alt det vonde. Jeg må forstå at jeg gikk ut for å lindre tilværelsen, men da fant noe annet. Å drive og plage folk for det er ren sosial rasisme og en undertrykking som ikke kan være med på lenger. Det minner om måten vi drev klinikker med barnevern og helsevesenet for å få norske samer, sigøynere, til å... Ta fra dem religionen, ta fra dem livsstil, ta fra dem språket, ta fra dem identiteten og påfør dem vår. Det er nøyaktig det samme som skjer i forhold til dette her. Nygårdsparken hadde ikke vært Nygårdsparken hvis dere hadde sett på stoffbrukerne som det de er. Ressurssterke, gode, vennlige mennesker som ønsker seg, og i utgangspunktet så ønsker de seg og sine godt. Hadde dere vært der, hadde dere vært folk der oppe og hjulpet til og vært brukt parken, så hadde det ikke blitt sånn type ghettoisering som det er. Grunnen til at det er en Nygårdspark, det er at går de alle andre steder, så ringer folk politiet, og de bare jager seg. Og til slutt så blir det minst forbudte steder. Jeg har bedt om det selv. Det er Bergen som har skapt Nygårdsparken. Det er ikke stoffbrukerne. De er jaget opp dit hvor det er minst forbudt. Og det er ikke sånn at det har løst seg i Frankfurt og Syrisk og alle. Det var nettopp i Frankfurt, det stod 20-30 stykker og solgte dop. Åpenbart, like ved heroinklinikken, like ved sprøyterommet, og politiet var der og tok dem ennå.
Og det var ikke atferdsregulering, det var ren kriminalisering for brukerdoser. Jeg tror dette kommer til å sitte veldig langt inne, men er det helt essensielle. Helsefaglig og sosialfaglig innsats, det er å kompensere for det du kan trenge av mangler hvis du er litt syk. Det er å gi de muligheter og rettigheter som andre mennesker ikke har. Det er som alle andre tar for gitt. Erfaringsmessig så vet man at man har det sånn. Da når man har et godt liv, greie forutsetninger og en fremtid man kan tro på, da blir det mindre rus, bedre psykisk helse og mindre kriminalitet. Men det krever av dere andre at dere tolererer at folk går andre steder også, og at dere ikke godtar at politiet går på å arrestere folk for brukerdoser eller noe sånt. Skriv inn brev og protester. Det er ren undertrykking. Det er så uheldig, og det virker kun mot sin hensikt. Som det ble sagt tidligere, blir du tatt med det du er avhengig av, og så må slippes ut etter noen timer, ja, da går du enda mer abstinent. Da må du skaffe penger enda kjappere enn forrige gang, og så må du igjen bli en del av rusmiljøet. Det bare dobler, og så må du igjen kjøpe drimmen av narkotikahandel, og løpe enda fortere, og være enda mer uforsvarlig for deg den dosen. Altså, det er ikke sånn vi vil ha det. Derfor så må vi begynne å tenke to ting. Det ene er, sprøyterom er egentlig bare en laget opp en sånn tanke fordi det er totalforbudt overalt. Vi behøver egentlig ikke å lage nye klinikker. Vi kan åpne de instituttene som finnes fra før. Altså vi kan bare si, nå åpner vi for at man kan bruke det man er avhengig av åpen. Fordi det gjør de allerede. Vi har disse shelters, hospits. Det er sånne hoteller. Alle hotellrommene, der bor det én stoffbruker. Om morgenen så går alle dem til et sånt tomt hotellrom hvor det ikke bor noen. Og får sprøyter. Og så går de tilbake til hotellrommene sine. Der henger det plakater om hvordan du skal sette sprøyter. Og det er sprøyteavfallsbøtter. Alt er lagt til rette for narkotikabruk i myndighetenes tiltak. Men ikke si det noe. Du må ikke si det noe. For det er bare sprøyterommene, det er lov, vet du. De har egen forskrift og alt. Men hvis vi bare hadde under gjeldende forutsetninger sagt at vi åpner for sprøyteromsfunksjonen begrenset i de allerede bestående tiltakene, så ville det vært tilnærmet gratis. Og, nei, det ville vært billigere. Og brukerne hadde kommet. For første gang så ville man kunne skape et alternativ til det plata innebærer. Minst like viktig som rusmidler er nettopp det der. Det har skjedd en foretatt en brukerundersøkelse, og like høyt i Oslo kom det at du trenger tilhørighet. Du trenger å være en del av de andre. Hvordan får de tilhørighet, og hvordan får de være en del av hverandre når alle andre har skjøvet dem ut? Hva er det som binder dem sammen? Det er dop. Det er lov med å være kriminell, ha masse penger, bruke masse, gjerne sette sprøyter i halsen. Det gjør at det vokser sosialt opp i pyramiden, skjønner du? Så hvis du lager et alternativ, ok, du kan bruke det der, men her har vi kafé, og her har vi andre, så kan de begynne å opprette tiltak og sånn, for å gi til hverandre og til andre. Og da skaper du altså, et værested, et alternativt værested, med helt vanlige regler for hvordan man skal oppføre seg, i stedet for å støte folk ut i enda ytterligere utenfor. Og lenger mer det er egentlig på tid, for da kan jeg bare svare Kari på noen spørsmål. Så da kan dere klaske igjen med statsminister. Arild, da vi snakket sammen i telefonen for en stund siden, så husker jeg du snakket mye om den følelsen av å være utstøtt. Og hvordan er det? Hvordan vil du beskrive det? Ja, det er mobbing. Altså det er akkurat å bli utsatt for mobbing. Det er tilbakeholdsinformasjon, det er tilsidesetting. Du føler deg mindre og mindre verdt, mindre og mindre viktig. Men det opplevde jeg. Jeg stakk jo ned og nesten drepte en jente med kniv når jeg var 14 år. Og hele lokalsamfunnet gjorde alt det kunne for å inkludere meg. Og så begynte jeg å sniffe. Sniffing, det var litt rart. Ja, det gjorde ikke noe forskjell. Og så begynte jeg å røyke hasj. Fordi jeg hadde død av sniffingen, da redde hanslivet mitt, skal jeg love det. Men da begynte det å skje noe annet. Da liksom får du ikke lov til å gå på kjøpesenteret, foreldre til den vennene, sier du får ikke lov til å være sammen med den, og så mister du alle de andre vennene, og da blir du så bundet til det miljøet som bruker, og det genererer jo, som jeg sa, et overforbruk. Men
jeg havna som sprøytenarkoman og sitter på Karl Johan og tigger og sånn, og det klarer jeg ikke å forklare. Når alle går forbi deg, ser et sånt åpenbart hjelpebehov, at du er dødelig syk, og så tusler de bare helt isen og glade forbi og sånn, at det... Du gjør det her. Å, fy faen. Men tror du nå at... du kjenner jo, du sa at du kjenner jo også mange som er rusavhengige i Bergen, som holder til mye spørsmål. Hvordan opplever de det som nå skal skje? Det jeg opplever med frykt, så tror jeg at det kommer til å bli verre. Jeg har ikke hørt noen signaler om at noen brukere er positive til det. Og det er også sikkert, så jeg snakker nå på vegne av brukerne, og det er litt en ydmyk for, fordi det står, jeg var i Nygårdsparken i sted, så 40-50 stykker der, og kanskje halvparten kan jeg enig, vet ikke. Men det finnes 6 brukerorganisasjoner i Norge. Det er Forening for Human Narkotika Politikk, nevner seg selv først. Rusmisbrukernes interesseorganisasjon, LARNET, Trolar og Marborg. Ingen av de brukerorganisasjonene har uttalt seg i forhold til aksjoner mot åpne russcener på annen måte enn å si nei takk, det vil vi ikke ha. Til og med rusmisbrukernes interesseorganisasjon, Jon Storås, er mye hardere i sin argumentasjon enn meg imot den slags form for unødvendig undertrykking. Vi vet at det virker mot sin hensikt. Ja, jeg opplever det jo som du har ingen tro på at dette vil føre til noe bra. Jeg ser jo at Bergen er veldig letta, og det unner jeg denne følelsen av endelig skjer det noe. Mm. Men det er sånn som å sitte og samarbeide der oppe i kontoret. Ja, det ser virkelig som det skjer noe, men det skjer ingenting. Ja, så har du ingen tro på, eller for å si det sånn, hvis du hadde vært, når du var på ditt verste, eller på ditt tyngste misbruk og holdt til i parken? Jeg har aldri misbrukt, altså. Kastet til do og sånn. Det er sløs. Jeg bare... Aldri. Du sier at jeg misbruker, så dømmer du. Når du var på ditt tyngste bruk, hadde det vært et sted, og det, tror du hadde ønsket å dra på disse mottakssentrene utenfor byen? Og... Jeg var veldig ung da, og der kom det til et poeng jeg glemte i stad. Fordi nå er det jo opprettet sånne kommunale mottaksoppfølgingssentre, og det har nettopp kommet en rapport fra UT-seksjonen i Oslo som sier at lavterskelapparatet er overhovedet ikke bygget opp for de unge. Slik at de vil bare da få de tiltakene som gamle, syke med store sår og den slags, og bli lemret sammen med dem. Det virker jo fullstendig mot sin hensikt. Nei, men det var noen voksne, særlig kristne da, typisk, men det var noen voksne som kom bort til oss, og det var jo ikke vant til. En gammel lærer som kom til meg, Arin, er det deg, ja? Altså, sånne ting. Det er jo, altså... Profesjonell omsorg er veldig hyggelig det, men jeg er gjerne som i mangel på annet. Så det er det å bry seg. Og det Nini Stoltenberg, folk fra rusmisbrukernes interesseorganisasjon, LARNET, Prolar, de aller fleste sier det. Hva var liksom vendepunktet for deg da? I hvert fall fra å være skikkelig problemer til at du takler livet. Ja, men det var at noen plutselig sa, ja, men hva synes du vi skal gjøre da? Jeg? Ja, så det er liksom det, vi må begynne å lytte til brukerne i mye større grad. Og hele helsevesenet er jo nå begynt å finne, altså vi brukere sitter på toppplan på sykehusene, på klinikk, på senter, på avdelingsnivå, er med som rådgivende personer, med sterk politisk påvirkning nasjonalt. Der har kommunene sviktet grassalt, og det gjelder særlig Oslo og Bergen, og de to byene, så er det største narkotikaproblemet, så største problemet med åpne russcener, og så største problemer med overdoser, bør være de som går foran og bare kasser på og går i front med brukermedvirkning, lytte til brukeren og drive med inkluderende tiltak og gi alternativer til det de har fra før. For nå blir de jagt ut og kommer bare til å leve enda mer stresset, være enda mer uforsiktig. Sprøytdelingen har gått ned, det er mer sykdom ute og går, det er ikke tvil. Så dette vil skape mye uheldige konsekvenser. Ja, jeg vet at du mener det, og det skjønner jeg jo sett fra ditt ståsted, men hvis du ser på de som nå er naboer da, til Nygårdsparken, ja. Og de som er naboer til de nye mottakssentrene, kan du forstå at de ikke ønsker tunge rusavhengige ved siden av seg, selv om det er ille for de som da opplever seg... Ja, i høyeste grad. Kriminalisering gjør at man får et annet syn på disse menneskene. Altså, det er bare på helsekonferansene, det er bare på ruskonferansene på helsevesenet, at man hver gang man minner hverandre om at dette også er mennesker. Så det er klart det blir mye fremmedfrykt fordi det
de blir behandlet som fiender av samfunnet, så tror de at de, og så er de fratatt muligheter, de er fratatt rettigheter, de kommer ikke inn på vanlige sykehus, du får ikke komme på helse, altså nei, gå på sånne der, for sånne som deg, for du er misbruk. Så, nei. Det er ikke bra. Altså du tenker at det å være... Du vet, før så sto alkoholikerne der ute. Alkoholikere, og alle visste det. Send dem bort på, var ikke bort i Sandnes, masse arbeidsleire. Send dem inn i fengsel, og hold for Guds skyld barna unna dem. Og nå går alkoholbrukerne rundt, og hold og bruker barnevern og helsevesen og politiet til å holde de andre unna sine barn. Og det sier egentlig litt om hvor forskrudd vi er i tanken, for er det noe rusmidler du skal holde langt unna barn, så er det alkohol. Men hvis mor drikker alkohol og slår barnet, og far røyker hasj og ikke slår barnet, og det blir barnefordelingssak, mor vinner uansett. For hun har brukt narkotika. Og det er den måten vi tenker om, og det gjør jo at det skaper bare uheldige konsekvenser. Men du er jo, du fikk jo et vendepunkt, ikke sant, selv. Du fikk tilbud om en ordentlig jobb, eller kom deg inn i humanitisk forbund, begynte å jobbe der, ble tatt på alvor og møtte folk som var all right. Og da tenker jeg at hvis man da er på disse mottakssentrene og for eksempel får arbeidstrening, da er ikke det bra? Altså, noen må jo være bra i dette også. Jeg har ikke hørt at du skal få noe særlig arbeidstrening. De skal få terapi, de skal få... Det finnes allerede arbeidstiltak for utsavhengig. Masse Kirkens Bymisjon, Frelsesarmeen, kommunale tiltak og så videre. Å stå med lua i hånda og få veldig billige penger på sånne steder er kanskje på en måte sånn, kanskje at alle skal bo et og samme sted, men her i Bergen, her hadde man jo gått foran og lært seg ambulant brukerstyrt tilnærming, i stedet for at du skal ringe og si «Ei, jeg bor i leilighet, jeg har vært i behandling her, jeg har ruset meg alle år, vinduen er åpen, mugne, og det er helt jævlig, og derfor klarer jeg ikke å ruse meg». Det sier rusmisbruk i personligheten hans, ja. Tenk mye på NAV. Men med ambulant brukerstyrt tilnærming, så kommer man hjem, og så ser man på sekundene. Ja, men under disse forhold så går det jo ikke, dette gjør vi noe med. Og det tar nå byrådet i Bergen og legger ned, og så skal det stenge Nygårdsparken i stedet. Jeg mener det viser en holdning overfor stoffbrukere som ikke er legitim i Norge i 2013. Den er ikke i samsvar med moderne retts, menneskerettslig tenkning overhovedet. Skal dere dere som påfører andre mennesker straff fordi de bruker andre rusmidler enn alkohol? For jeg skal jo ikke straffe. Jeg skal ikke straffes for noen av de ordene som kommer ut av min munn. Vi har ytringsfred, jeg er voksen, jeg er myndig, jeg kan drikke alkohol, jeg kan banne, jeg kan skrike, jeg kan si stygge, nedverdigende ting. Men hvem er det som har rett til å straffe meg for å putte noe inn i min munn? Er det rart folk lever i denne elendigheten vi gjør på Nygårdsparken? Det er nettopp derfor, det er på grunn av undertrykkingen, og det må vi slutte med. Ok, vi bare... og at du ikke har noe tro på det som også skal skje i Bergen, selv fra ditt ståsted. Men hva er det som skal til? Det er å gå opp i Nygårdsparken med helse- og sosialfaglig personell. De har også myndighet nok til at de kan jobbe konstruktivt, ikke for å bidra til at de skal sementere miljøet, men for å få dem ut derfra. De har de rette virkemidlene. Politiet må være i nærheten for å beskytte dem, for å beskytte andre stoffbrukere. De aller, aller, aller minst sikre menneskene i vårt samfunn, det er sårbare, særlig kvinner som er sårbare for å bli utsatt for kriminalitet, men som bruker stoff, for da er politiet ikke til hjelp for dem engang. Så vi må begynne å hjelpe med det vi vet virker, helse- og sosialfaget, og atferdskontroll fra politiet, og så er det å gi alternative steder inntil disse menneskene er inkludert. La oss legge ned hele lavterskelapparatet, sprøyterom, felttiltak, strakshus, alt det der er bare fordi de er utstøtt fra det ordinære helsevesen. Så det å gi folk tilbud sånn som du fikk da du var tungt ruset, men du fikk et tilbud om å komme inn der og jobbe, det ble det som ble ventet for deg. Så hvis noen tør å gjøre noe lignende, og så rett og slett tilby folk ordentlige jobber, eller i hvert fall mulighet for å gå inn et sted og være en del av et fellesskap, ikke et type sånn treningsopplegg, men noe ordentlig, så tenker du at det er det, og legger jeg ord i munnen på. Motivasjon er det å være varierende ferskvare, sånn at du må være der hele tiden slik at du kan gripe inn i hjerterota når hjertedøra er åpen. Men altså, jeg har vært narkoman. Jeg var søppel, det var så mye stygt, men så plutselig så kommer folk og ser på meg som en ressurs.
som en som kan bety noe for andre. Altså, hvem stoffbruker har fått lov til å bety noe for andre? Og det har vi et grunnleggende behov for. Så det klart det at når jeg ble dratt inn i et kollegiale sett på som likeverdig, og så begynte å bli brukt til å hjelpe folk og sånn, da skjønner jeg hver gang vi går rundt sånn, ikke husker jeg hva som skjedde i går, da. Da trappet jeg ned. Helt klart! Og fullstendig uten takk for det stedet. Så bra!